Hei. Nå er vi back. Det var den mest tafatte åpningen. Bare sånn, hei. Men vi har startet. Nå er det søndag vi prøver igjen. Gjort det? Oi, ja, vi har allerede startet. Jeg begynte sykt bra da. Nå er det Fam som spiller. Det er Cancer Baby igjen. Nope. Hva er det de sier for noe jeg må høre? Nei, men kan jeg gå tilbake? Oi. Nei, der er en vegg der. Så nei. Du må gå til babyen. Ja, jeg går fra... Nope. Ja, men faen da! Du skal til den babyen, du. Ok. Ja, det er samme sted der. Det bare looper. Nå skal jeg frem, ja. Så nå, nå klarte den ikke. Det er så creepy. Jeg trodde liksom det skulle være scary, og så bare løper den liksom bare død! What the fuck, går det bra, kid? Jeg vil se det igjen. Hva så løper man? Den der triggeren. Bumperen. Du løper ikke veldig mye bort da. Yes! Kan du gå bakover så jeg kan se en til? Om igjen. Ok, en gang til. Det er det beste jeg har sett. Det faktisk gjorde hele spillet for meg. Det var amazing. Går det sånn her? Jeg tror det. Du må gå lenge bakover. Du bare kommer! What? Nei. Nei. Løp. Løp. Go away, please. Spark den, skyt den, flammekaster. Var det du som gjorde det? Nei, jeg prøver å snu meg. Herregud, spill her altså. Altså, det startet ikke... Oi, nå kommer superkreft igjen. Og veggen smelter. Det går helt fint, bare ignorer det. Ja, det... Oi, sorry. Mistet jeg. Kanskje bare lyden forsvant i spillet? Ja, det var bare det som skjedde. Derp. Oi, her var det fint. Her var det litt. Her var det koselig. Det her likte jeg absolutt. Jeg har likt det, var veldig godt. Det som er problemet, hvis det der er barnerommet. Nei. Ikke? Vi er ganske nærme slutten nå, for å si sånn. Gå inn i det rommet. Ja, kjempefint her inne. Det er plutselig ikke det legger. Tok hun den muffen? Jep. Eller om det var datteren som gjorde det, eller... Det husker jeg ikke helt. Faen, altså, hvorfor vil folk ha sånne porselenstokker? Det er et veldig godt spørsmål. Fy faen, se her da. Det der var helt sykt. Du katt nærmere. Mjau. Æsj, de sikkert ser på meg. Rommet har blitt bare mer creepy, ass. Ja, altså, hvorfor... Se på trynet deres! Hvorfor vil folk ha det der? Det må ha dritdisgusting. Oi, du kan ta den tingen. Nice. No, you're tired so loud. Ja, ok, men det er en ting... Nei, men det er en ting her inne, skjønner du, som kan skje. Hva er det her for noe? Nope. Det var fint, da. Noen vil inn. Hei, jeg vil... Hva skal jeg gjøre? Fuck ass. Jævla spilledåser. Hvorfor skal spilledåser alltid være så jævlig fucked up? Altid? What? Ok, nå begynner det real shit her, skjønner du. Fy, det rakker. Mamma sitter i rullestol. Jeg drepte deg. Nei. Shit. Hush, little baby. The night is stark. Hva? Nei. Stars fade above you. The room goes dark. Nei! Det her er så creepy! Se på det trynet! Det er sånn... Fy fader, altså! Nei! God fucking dammit, altså. What the fuck? Hva var det som liksom skjedde nå? Og så bare later spillet som ingenting. Så jeg er en basketball. Det er sånn... Akkurat som ungen forteller meg det her. Det er det jeg lurer på, liksom. Så ligger det ting oppi der. Den lå ikke der i stad. Jeg får ikke rørt den, da. Vent da. Hva fader er det? Jeg vet ikke. Liste. Men den lå ikke der i stad, den. Nei. Det ser ut som håret hennes. Der, ja. Oh my god. Åh, var den different? Oh my god. Oi, han banna. Syke lille fader. Nei, du kunne ikke bare ta det tilbake. Du har liksom bare skjært i stykker datter. Du hadde brukt å male med liksom syke jævel. Se på det bildet. What the fuck? Å, fy det er litt sykt. Ja, men han har ikke bare tatt datter. Nei. Jeg hadde glemt det. Åh, ikke se på det. Det går helt fint. Jeg tror det bare... Ok. Det er mitt, altså. Oi. Se, ja. Æsj. Gross shit. Damn. God. Det skulle stått Don, og så skulle vi bare vært ferdig. Hva var det der? Ikke det er bare du som tråkker på døde babyer. Ikke tenk på det. Gud. Ok, bare slapp av, det går bra. Hva er det for noe? Det var i... Shit. Jeg rører meg ikke gjennom, du. Oh, shit. Der er det tydeligvis låst, ja. Flott spill. Lampe. Åh. Easy to forget, drunk, delirious. Ja, for faen. Åh. Tikk-tok. Hvis det kommer en sånn gjøk ut av den, så blir det koko. Åh. Så må det som faen, ja. Ja. Greit det. Paint, bitch, paint. Døde du inn? Oi. Nei, kom igjen, show yourself, da, Anne. Ja, show yourself, sa du. Oh, shit. Voldtekt. Takk for den, ja. Please. Åja, ok. Ja, takk, det er fint, da. Hva? Don't look back. Å jo da, jeg må selvfølgelig gjøre det. Hvorfor gjorde du det? Å, fy helvete, faen. Nei, du svarte faen gjorde du det. Altså, aldri mer gjør det der igjen. Jeg tror sånn som folk tuller med i filmer. Sånn, ikke gjør kjell bak. Hvorfor gjorde du det? Oh my god. Hva hadde skjedd hvis du ikke hadde gjort det? Det lurer jeg på. Det var den lyden. Å, fy... Fy faen, der kommer hun. Nei, hvor da? Hun gikk opp i sprekken, jeg så ikke det. Der! Åh, nei. Oh my god. Hei. Unnskyld meg. Nei! Hun kommer inn her! Kutt ut! Kan jeg lukke? Fuck you! Det skjer ikke at jeg titter vekk der. Ser du der? Jesus! Å takk, den detter! Du dør? Takk, kan jeg dø? Jeg tror vi dabba ikke, vet du. Jeg dør, vi. Så bare går rundt i loop, vi. Sånn som Ghost. Jeg husker ikke hvor vi var en gang, jeg. Vi tok bare kjempelang pause for at, ting. Men nå, vi fant ut det, vi sjekket hvor lenge det var igjen å spille. Så jeg tror vi avslutter her, og så tar vi neste episode. Blir da siste. For da er vi ferdig. Final, yes. For vi fant ut nå at vi er på vei til den siste delen. Ja, det er dritt det her, liksom. Så det løsner alt. Ja, det gleder meg. Så da snakkes vi neste søndag. Da blir det kjempeskummel søndag. Ha det bra.